Hei, og velkommen til en ny video på denne kanalen. Det har gått litt tid, men det er fordi at mobilen min var ødelagt. Og jeg kunne ikke spille med lånetelefonen, fordi den var dårlig. Så det føles så godt å rekorde igjen. Og denne gangen så skal vi pushe Bow opp til 500 pokaler. Jeg har pushet noen opp til 500 pokaler utenom på kamera. Jeg har fått noen star powers og litt sånne ting. Det har ikke vært på film, men nå kommer det på film. Ok. Dette blir gøy. Jeg har vinnet noen, så jeg føler kanskje jeg kan vinne den her også. Jeg må bare huske å være OP. Fordi da kan denne her gå litt bedre. Ok, Jesse. Du skal ned. Oi, oi, oi. Veldig bra skutt fra min side der. Ok, jeg gidder ikke å bry meg om de der egentlig, for at de kommer bare til å drepe meg uansett. Tiende. Jeg kom på tiende plass. Det går ikke bra. Jeg må prøve igjen. Ok. Så det er en bull der. Og bull, vet du. Ok, han turte ikke. Og det skjønner jeg godt, egentlig. Fordi jeg er den beste. Nå er jeg tilbake til telefonen, da. Så da blir det sikkert flere videoer. Jeg har lyst til å lage mange videoer, bare fordi det er så gøy. Så gøy. Åh, Tar er så jævlig irriterende. Ok. Så, jeg vil egentlig bare bygge opp superen, for at da kan jeg trappe folk. Det er gøy. Det er veldig gøy. Den Daryl'en, den holder på å dø, så jeg håper han blir trept av noen andre. Fordi det hadde vært hyggelig. Eller, nei! Det hadde ikke vært hyggelig. Det hadde vært. Ok. Nei, jeg bare klipper ut det, altså. Fy søren, altså. Ok, jeg skal bare vinne tre ganger nå. Vinne tre ganger kan da ikke være så vanskelig. Jeg har så mange solo-ins, så jeg vet ikke hvordan man taper en gang. Er det en greie du må gjøre, eller? Jeg skjønner liksom bare ikke. Jeg er litt bedre enn alle, da. Jeg har begynt å bli god. Jeg har 7200 pokaler, cirka. I forrige video så hadde jeg noe med 6000. Så, eller hadde jeg det i forrige video? Ja, jeg hadde det i forrige video. Men jeg har jo ikke fått spilt så veldig mye, da. Siden telefonen min ikke har gått an å spille med. Se, mine. De beste i spillet. Nå kødde jeg litt, da. Jeg visste at den El Primoen der skulle prøve seg. Men jeg var litt bedre enn han, da. Ganske mye, faktisk. Men nå. Ok, han bare irriterer livskiten ut av meg, så da gidder jeg ikke å prøve engang. Har jeg fått pokaler i denne videoen? Jeg tviler. Ok. Så, sånn at ingen prøver å lure seg inn i midten for å drepe alle. Ja, El Primo! Kom igjen, drep han da! Jeg er litt for god. Ey!
Han vil bruke superen sin på meg. Men den er ikke god nok. Nei! Hva skjer? Hvordan? Kødder du med trynet mitt? Hva skjedde? 188 HP? Fy søren, ass. Jeg var bedre enn han. Uansett om jeg tapte. Ok. Ja, Bo var faktisk den første brawleren som var min favorittbrawler. Min første favorittbrawler. Så kom Colt, og så kom Crow. For at jeg husker første Brawl Stars-videoen som jeg så på var en Lex-video da han unlocka Bo eller noe, tror jeg. Og det er lenge siden. Lex som unlocka Bo. Og da var han bare med en gang min favorittbrawler. Jeg fikk kille. Og du skal ikke få lov til å gå nær de der engang. Jeg ser hva du prøver på. Dynamike sin super spretter liksom litt på bakken. Det er litt gøy da. Jeg ler meg hjert liksom. Skal vi se. Bare, jeg er alt for god. Ok, hvor er den Dynamiken? Leon, vær snill, la meg være. Jeg orker ikke deg. Leoner timer hele tiden. Du ser ikke! Haha, den... Jeg drepte Pokon når jeg var død. Det skjer ikke hver dag, da, eller? Ok! Nå bare prøve igjen. Det blir forresten... Jeg tror det blir en video med Magnus snart. Altså... ja, med Magnus. Men det blir ikke helt ennå. Kanskje om så en uke. For at dere liker å se meg spille med han. Men det er jo gøy da. Ok, den klonen der irriterer trynet mitt av meg. Så jeg vil ikke akkurat yppe så sykt. Det kan du banne på at jeg ikke kommer til å gjøre. Men den er jo veldig irriterende da. Han har ikke lyst til å stikke heller. Ok, den stakk. Ok, han der er superen sin, så jeg vil ikke yppe sånn alt for mye med han heller. Åh, goddammit, altså... Friker jeg ut, og så setter jeg drittminene mine der. Nei, mine er ikke dritt, ok? Slapp av helt nå. Er det noen som ser at jeg vinner her, eller? Åh, så jinxer jeg meg selv. Er det noen som ser at jeg vinner her, eller? Goddammit. Ok, men det går fint. Det er veldig... Det er veldig gøy å pushe brawlere, spesielt brawlere du liker å spille med. For da kan du bare spille med de hele tiden. Ok, så jeg føler ikke at denne runden her blir så bra, fordi at jeg får jo ingen bokser da. Det er litt dumt. Men jeg fikk en, så da vinner jeg hele matchen. Jeg trenger liksom bare en sånn egentlig. Åh! Og du skal ikke få lov til å komme nær meg engang. Er du fanget, eller? Åh, ja. Jeg glemmer at folk bare kan gjøre sånn der med mine øyne. Det er veldig irriterende. Men noen ganger så går de rett i fella også, da. Og blir liksom tatt av alle tre. Da har du ikke mye liv igjen. Er det noen som ser at jeg driver og vinner, eller? Og forresten,
Hvis du ikke har skjønt det allerede, så er jeg veldig sånn. Du må vite at jeg er god. Jeg vil at du skal vite at jeg er god. Sånn person er jeg, forresten, hvis du ikke visste det. For eksempel det Piper og Brock-videoen, hvor jeg la inn etter, altså når jeg redigerte, så la jeg inn meg selv si, åh, jeg hadde så lite vokaler på den tida. Det er så cringe. Åh. Men jeg er en sånn type, da. Og forresten, se på den videoen. Noen som ser at jeg driver og vinner der, eller? Jeg har sluttet å si det. Fy søren, ass. Ok, jeg må garantert slutte å si det. Men! Se på pokalene mine! Fantastisk! Wow! Jeg føler at jeg har pratet så mye nå, at jeg ikke har liksom pustet. Og så jeg begynner liksom å tenke, kanskje jeg burde puste. Fordi det hørte jeg ganske lurt. Men det er så gøy å bare prate, og det er liksom min greie da, å prate. Ok, den babyen der har ikke en sjanse mot meg engang. Kom da, baby. Du er kanskje raskere enn meg. Men jeg er... Ok, jeg vet ikke hva det var for noe. Men jeg er egentlig raskere enn Bibi, sånn, hvis man tenker på det. Kanskje ikke, men egentlig da. Jeg synes så mye rart at jeg bare føler at jeg må klippe bort alt jeg sier. Det er garantert noen i den bussen her som venter på at noen skal ta den boksen. Jeg skjønner jo det da. Men hvor? Ingen steder? Seriøst, er det ingen i den bussen? Ok! Jeg vet ikke hvorfor jeg sa ok, men jeg gjorde det. Jeg føler jeg kan ta den jeansen der, men jeg føler også at jeg ikke kan det. Har dere noen gang følt på det? Den har ingen da, jeg har to. Vent, er det en El Primo i den bussen her? Ja! Hvis jeg... Ok. Jeg gikk! Jeg så i stad at den hadde super. Så da valgte jeg å gå rett ved den. Hva er problemet mitt? Jeg tar play igjen, for det orker ikke å exitte hele tiden. Jeg hadde egentlig lyst til å lage videoer sånn at jeg filmer alle opp til 500. Men, og så ville jeg bare pushe opp uten å filme, fordi at det er ikke sånn at jeg bare kan filme hele tiden. Det må dere skjønne, vet du. Liksom, det hadde vært gøy om jeg bare kunne filme hele tiden når jeg ville. Men dessverre da, så kan jeg ikke det. Og det er veldig synd, for det er det jeg har lyst til å gjøre. Det er liksom, det er en av mine hobbyer å filme. Så hvorfor ikke bare filme? Og jo, for det går ikke. Nå prater jeg veldig mye tull her, men jeg føler at å prate tull gjør meg bedre. Ok. Åh, kan jeg slutte å bombe skudd? Oi, jeg har mange power-ups, så jeg har ikke merket den gang, jeg. Er det noen som ser at de driver og vinner? Å nei, nå sa jeg det. God damn it. Hvordan er det 5 brawlers left? Folk fighter andre steder. Jeg liker liksom at Meteorene sjekker bussen for meg. Ok. Jeg vinner da! 500 pokaler! Jeg har fått det allerede, er jeg ganske sikker på. Jeg tror jeg har det nå. Åh!
500 pokaler, wow! Og star points. Det føles godt. Ok. Nå skal jeg prøve å ha en outro som ikke er superklein. Klare? Det går ikke. Gattemt. Ok, hva om jeg bare sier, hvis du ikke har abonnert og ser på den videoen, vær så snill og abonner, for at videoen min er så bra. Og ha det bra. Den blir klein den også. Goddammit.